Livet mitt har jo dreid seg om hest. Det har vært den store interessen helt siden jeg var bitte liten. Siden før jeg kunne gå, tror jeg. Travsport som hobby for amatørtrener Kjell Roar Hansen. Variert trening og god tid er stikkord sammen med Tangenbraute. Nå skal vi ut og trene i gropa. Det er en del av treningen hans. Han har veldig mye ritualer med å lukte og kjenne hvem som har vært der sist og markere på de nye luktene og sånn. Du må ha god tid når hun holder på med den. Jeg gjør så mye forskjellig som mulig med den. For han er jo en luring, og han må være i godt humør. Og det er han jo. Han er jo bestandig i godt humør. Jeg har aldri sett ørene hans hvis han ligger bakover. Du kan stå ute i stallen her og kose deg om kvelden, og pussen, og stellen, og stretchen. Og Monica holder på mye og stretcher og koser med den. Det er rekreasjonen vår. Både for Kjell Roar og kona Monica er hest rekreasjon. Hest betyr rekreasjon og terapi også på jobb for Kjell Roar. Han jobber nemlig i Bastøy fengsel, der hester og andre dyr står meget sentralt for de innsatte. Den betyr utrolig mye for dem som fatter interesse for det. Det er rekreasjon, og det er en venn, og de blir så oppslukt av de hestene og alt de kan gjøre med de hestene. Det er jo veldig snille hester det vi har der ute. Det er jo hester som det går an og er lov å gjøre feil med. De kjører varetransport rundt på øya, og de lunner tømmer i skaven, og vi kjører tømmer med tospann fra skaven. Og de kjører med en og to og tre hester og blir satt i stand til det. Det er jo en vanvittig mestringsfølelse, og de er oppslukt av disse dyra. Bastøy er Norges største lavsikkerhetsfengsel og har et humanøkologisk verdisyn. På øya er det helt bevisst stor frihet under ansvar. Det er jo det som hjelper. Det er å gi de tillit, gi de ansvar, respekt og lære de til å ta imot tillit og ansvar og respekt. Det er jo ikke så lett det når du aldri har fått det. Du får ikke lage hverken gode mennesker eller dyr hvis du ikke er god mot dem. Hesten betyr jo omtrent alt for meg. Jeg er jo glødende interessert i disse dyra og vært det bestandig. Også at jeg kan gjøre noe, bruke hesten til å gjøre noe så positivt som det vi kan gjøre der ute opp imot mennesker. Det er klart at det betyr jo fryktelig mye å kunne jobbe med hobbyen sin og mennesker. Det er jo lidenskapelig, det. Det er ikke mange du hadde byttet jobb med. Ingen. Jeg har verdens fineste jobb. Glede og nytte av hest på jobb. Og noen store gleder har det naturligvis vært også med nå 9-årige Tangenbraute. Et høydepunkt kom i V75 på Biri sommeren 2017, og til hele 41 i odds sto hesten for en stor overraskelse da han stakk av med seier. Tangenbraute opp på utsiden! Tangenbraute kobler grepet ut i banen av Alsakepumba. Galim og Galin, han kan ikke mer, og det er Hopp, det er Tangenbraute som vinner! Det var en vanvittig opplevelse, og jeg hadde aldri vinn i V75-løp før. Det kom egentlig som lyn fra klar himmel. Mens de innsatte ivaretar hestene på Bastøy. Også i helgen går turen til Åby for Kjell Roar, kona Monica og Tangenbraute. Også denne gang vil en eventuell seier være en stor overraskelse. Vi har vel ikke noen seiersambisjoner. Hvis at han får det rette løpet sitt, så har vi jo sett det mange ganger at han kan avslutte noe fryktelig. Men vi blir like overrasket som vi ble når vi vant på Biri. Men sånn jeg har forstått deg rett, så tipper jeg at dere koser dere på tur uansett. Ja. Altid. Og vi har hatt masse fine ture med. Så Monica er med bestandig, og vi har dette felles, og det er, ja, vi har veldig mye kos med.